Per Inge Søreng, du oppfordrer nettopp generalforsamlingen til å ikke stemme på de ansatte som står til valg til hovedstyret. Hvorfor det? Nei, det er jo fordi at jeg synes det er uryddig at kanskje oppimot halvparten av hovedstyrets medlemmer er ansatt. Hva er problemet med det? Ja, problemet er jo prinsipielt. Altså, hvordan skal administrasjonen forholde seg til et hovedstyre som da, de skal på en måte forholde seg til et hovedstyre, og så skal de forholde seg til ansatte i ettertid når vedtaket blitt gjort. Jeg synes dette er problematisk, og derfor så synes jeg at vi må tenke nøye over dette før vi velger et hovedstyre. Argumentasjonen her er jo at det er veldig mange av de ansatte som har høy kompetanse på misjon og misjonsforståelse. Er ikke det et godt argument at det er kompetente folk som skal inn i hovedstyret? Jeg mener at med vår store organisasjon så finnes det masse kompetente mennesker som ikke er ansatt i NLM. Så vi må ha tillit til at misjonsfolket, vi sier vi er en lekmannsorganisasjon og det er grasrota som skal bestemme, men når vi skal velge hovedstyret så er det ikke det som gjelder. Takk skal du ha.